Denne lørdagen skal vi til Vare Orkla Arena og spille V75. Det er gulljackpot, og en av profilene som er på vei opp til Vare Orkla, det er deg, Vemund Madsen Drålsum, som har kommet hvor langt på ferden? Nå er vi midt oppe på Dovrefjell, og det er jo et fantastisk vær, og naturen i Norge, den er ingenting å si på. Den er helt fantastisk når vi er på den tida her med strålende solskinn og litt snø på fjellet. Du har med deg Kingesvarten og Kalmas, to hester som er interessante i V75-omgangen. Den første avdelingen og Kingesvarten, vi kan jo begynne der. Ja, han har jo fått to løp nå etter veldig lang pause. Første gangen så var vi vel egentlig ganske fornøyde, men da startet han på en isbane og gikk 25 siste 1000 meter. Jeg synes han gjorde det på en fin måte. Ble slått av en som ble smygkjørt, og jeg synes han var enda finere sist igjen, selv om han galopperte rundt igjen. Han var veldig pigg i rygger i et løp. Det var de beste hestene som er i denne klassen som var med i, og han kjentes bra ut når han galopperte 900 igjen. Han har jo vært veldig vanskelig før å tatt noen galopper uten at vi har liksom visst helt hvorfor, men nå synes jeg han var finere, og jeg følte at det var litt på grunn av porten var akkurat der han galopperte, og at han bare slo av på farten av den grunn, så jeg er spent på morgendagens løp. Motstanden tatt i betraktning, hvordan vurderer du løpet du skal ut i, og hvor god seiersjanse tror du at du har? Ja, det var jo utrolig spesielt da, at vi fikk strøket de to hestene som var desidert beste løpet, og de som hadde fått på seg mest spill. Det åpner jo opp løpet, og Kingesvarten er en av de som kan vinne løpet hvis han leverer så godt som han kan. Leverer han på sitt aller beste, så burde han jo bare ta seg et sånt løp som det er, men det er vanskelig å si om han er der allerede nå. Springspor på 20 meter, det burde være veldig bra, så lenge kusken treffer startbilen der. Og, ja, da skal han vel være med å kjempe om det, så vi får kjøre i trav, og så styrken, den er det nok at jeg vinner et løp som dette. Er du trygg på at han fungerer i morgen? Nei, ikke 100% trygg på det. Han er vanskelig å lese, men pappa har vært veldig fornøyd med den hjemme i trening, så vi håper at han går et godt løp i morgen, og traveren som han kan, så skal han jo være i toppen. Favoritten per nå i den sjette avdelingen, det er Kalmas, som gjør sin første start på svært lenge. Hva er status på Kalmas for dagen? Nei, det er spennende med Kalmas. Han kjennes veldig bra ut hjemme i trening. Han har fått et jobb på Bjerke for en 10-12 dag siden. Der gikk en 25 2000 meter først, og så kjørte vi 17 2000 meter etter det med 14 siste 500 og et veldig raskt oppløp. Det var med jernsko og treningsbalanse, og han kommer ut i morgen da med aluminiumsko, sånn som han gjorde sine beste løp i 2021 med, og årsdebuten i fjor. Treningsmessig så er det veldig bra. Oppgaven slik den er blitt nå da, med et sjette spor direkte her med pausen som har vært, hvor offensiv kan du være da? Sjette spor er litt sånn enten eller. Du enten må du være med fra start og kjøre skikkelig, eller så må du bare ta opp og gå sist. Vi må være med litt fra start. Vi kan ikke stå med lua han og bakke sist fra start fra spor 6, så vi får håpe han detter ned i en ålreit posisjon. Også har han vist at den går veldig bra i tet. Den er kanskje bortbestilt denne gangen, men han har jo gått vel så bra bakfra. Han har vist det i noen løp i 2021-sesongen, så det føler jeg at det kan være greit. Og motstanden, den burde han jo klare å være på høyde med. Kan du hente lengde på Henrik Behe fra start? Nei, det tror jeg ikke. Det tror jeg blir helt umulig, rett og slett. Men du føler at du har en hest som er i form og til tross for pausen er klar for oppgaven nå på lørdag? Ja, vi har jo siktet en del løp her. Han står jo med 399 600 kroner på konto og 400 kroner mindre enn det løpet er stengt på. Dette er jo et kval til bronsjedivisjonsfinalen som kjøres på Jarlsberg i sommer, og der har man jo lyst til å være med, så han må nok kanskje vinne dette løpet her for å kvale inn dit, og vi har jo trent for at han skal vinne første gangen. Veldig bra. Takk for det, Vemund, så langt, og god tur videre opp til arena. Jeg tror du har ikke brøyt akkurat på det perfekt tidspunkt, synes jeg. Ja, det var heldig det. Vi fortsetter, Anders, praten herfra, og kan jo begynne da, med den første avdelingen. Du skal føre opp dine tanker om de 7 løpene. Det ble et veldig åpent løp nå, når Kong Seco er borte. Jeg trodde det var bankeren i omgangen, men den er borte. Den verste konkurrenten til den er også borte, nummer 6 Eiko din, så det trenger vi ikke å bry oss noe særlig om, men da blir løpet åpent. Kingesvarten på ren kapasitet er nok den beste hesten i feltet, men jeg er ikke helt sikker på at han funker.
kjøper kanskje ikke helt at han bremset og slo av farten sist og galopperte. Han har slitt mye kingesfarten. Skulle han funke sånn som han gjorde på sitt beste som femåring, så er det jo en enormt bra hest og må jo med på alle bonger. Sambo Øko gjorde et greit løp sist. Det er vel den knepende favoritten akkurat nå. En blekesilver i toppform, satt bak Eikodin sist og hadde litt spart i ryggen i Ilejärven. Det er vel kanskje litt for mye spilt, i og med at han har vært ute mot blekesilver fra likestart, og nå har han 20 meter tillegg. Ti Pavesokken er en kapabel kaj, så den kan jo absolutt vinne hvis han går i trav. Men også det er en hest som er 20 meter dårligere ute enn blekesilver, som har et veldig fint løpe på papiret. Vi går videre til V75-2 og grunndivisjon. Jonathan Starr var en V75-vinner nylig, og vi skal ta en titt på det. Ja, da gikk en bra Jonathan Starr. Jeg synes han var positiv gangen før, og Erlend kjørte jo ikke noe på oppløpet. Da ble nummer tre. Det var et raskt speedoppgjør den dagen der. Han avslutter fint. Sei og sterk Jonathan Starr kommer opp på siden av American Coffee, og til slutt er det de to som deler seieren. Et solid løp av Jonathan Starr. 2300 meter takler han. Jeg synes også at han bør dra fordel av det lange oppløpet. Ikke alt for rask fra start enda Jonathan Starr, men det er den desidert beste hesten i feltet, og har et veldig billig løp, og blir ikke for tette starter da, med uke, og en lang tur opp til Vare Orkla Arena, som mener at Jonathan Starr skal ha en toppsjans. Det er Nye Vita Jackass som er bra, 12 investeren har jo ralet opp med seire, han gikk i veggen sist, men da ble det voldsom kjøring underveis. Det blir spennende å se hva han får til her, men har jo et dårlig startspor. Sju President Tile gikk jo bra utvendig sist og vant jo et V75-løp gangen før, men min banker i omgangen blir fem Jonathan Starr. Over til V75-3 og et kaldblodsløp. Favoritten, det er BB Pavefax, som er kapabel, men stoler du på han? Ikke helt, men det er en ordentlig god hest, og det løpet han gjorde sist da, på Bergsåket var solid. Gule Hector dro jo voldsomt unna i front der, og BB Pavefax landet på en 25-8-tiden med voltestart. Han var jo med i fjorårets kriterier, en ordentlig en god hest, og det synes jeg er et helt greit førstevalg. Fem Scheimax har vist seg å være litt dårligere enn BB Pavefax. Bekkesjernen er kapabel. Skulle han gå i trav, hatt litt pause. Objekt i løpet blir nummer 12, alltid Øko, som hadde et helt umulig løp på Åbynes sist. Jeg synes han gjorde et godt løp sist på Jarlsby, det løpet som Faxerling vant. Det ble veldig langt fram, litt billigere mot her, og litt lengre distanse er til alltid Økos fordel. Det var V75s tredje avdeling. Vi går videre til sølvdivisjon og den fjerde avdelingen. Rambunches Ravin, Melby Galanga, det er hestene som drar mest spill. Det er ganske naturlig. Det er dårlige startspor begge to. Rambunches Ravin synes jeg var kjempegod sist. Første gang ut for Rune Haugen. Han lå ikke noe sånn spesielt høyt på forhånd, men hesten gjorde et toppløp. Svært gledelig å se en tilbake som en vinner av Manchester Ravin, og jeg tror den er enda bedre nå. Melby Galanga har spor 12, fikk en tung tur i Østersund sist, fullfører fint da, men er desidert best i gangen han kan spare speeden og få gå med i rygger. Abracadabra vant på en enkel måte sist, har gått solid løp i lang tid. Nummer 3, Sue er bra. Sue Amazing Street har jo et veldig fint løp på papiret her. Hun kunne jo fort ha vært Thor på Biri uten julekten ut mot oppløpet. Hadde jo da slått gode hester etter et tungt løp. Synes hun blir bare bedre og bedre av Amazing Street, og synes hun har et bra løp på papiret. 2 RMG Lady in Red, veldig tøft ute sist, men fikk tross alt penger i det løpet som Garth Vader vant foran Take This Society, og hardt ut i gangen før mot Donner Sam og Golden Dream MS. Står bra til spormessig. Flere nevnt her i den fjerde avdelingen, over til den femte, med årsdebuterende Keiser CK. Hvor god er hesten til Hjørnerud? Jeg tror det er en kjempegod mulighet. Vi ser han i den siste starten. Han blir toer bak Føland Snorre, fullfører fint. Vi ser Lakafanten, den røde hesten med det hvite blesset med Volden, er et godt stykke bak Keiser CK da, men da var jo Lakafanten litt ute av det. Keiser CK har møtt Lakafanten to ganger og slått den begge gangene. På Biri så stod Keiser CK på strek, mens Lakafanten hadde 20 meter tillegg, men Keiser CK her har vært ute i et lokalløp, vunnet det. Per Ulrik Midtfjell er optimistisk. Jeg tror det er en god mulighet til å vinne. Det er to hester som kan slå den. Det er Lakafanten. Hvis han får sitte med i ryggen, så blir jo selvfølgelig den litt fallet til slutt. 10 Risteblesen hvis han skulle gå i trav. Men Risteblesen er veldig vanskelig. Den første biten sist så fikk han teten og fikk kjøre rolig og fint foran alene, og da roet han seg veldig. Men han var hissig den første biten, så jeg frykter litt at det kan bli galopp i og med at han står i første spor i andre rekke her.
Den sjette avdelingen er et løp i bronsedivisjonen. Vi har jo lagt et blikk på det med VM-en sine tanker. Hvordan ser du på Kalmas & Co? Det blir veldig spennende å se Kalmas tilbake. Det er en ordentlig god hest, og er formen sånn noenlunde, så synes jeg at Kalmas bør være med å slåss om seieren her. Kendrick Behr gjorde et fint løp sist, kan jo lede til løpet veldig lenge. Sju Ståle er i toppform, to Pagadis Pride litt hardt ute. Objekt i løpet blir uten tvil da nummer 8, McBurney, som har lite spilt, kommer tilbake etter pause. Gjorde jo noen ordentlige pangløp i fjor. Så funker McBurney og har litt grann form. Vi ser at han skal gå uten sko, og vi ser at han skal gå med amerikanervang, så det virker jo optimalt første gang ut for McBurney. Jeg tror neppe alltid de har tatt den lange turen uten ambisjoner med den, så den er spennende akkurat nå på rundt 6% av spillet. Da er det en avdeling som gjenstår, og hvem vinner finalen? Jeg tror det blir nummer 4 Monetary Counter, ut fra det hestene har gått. Jeg synes det er for mye spill på nummer 3 Emma Gedam Alevel, som har klaffet bra de siste gangene. Det er flink hest Emma Gedam Alevel, men vi skal se på Monetary Counter, som ble dratt med litt bakover sist. Avflytter voldsomt ut i banen, har stor fart. Jeg tror han hadde tatt dette løpet her. Vi ser The One for åpning til slutt og vinner, men Monetary Counter gikk nok glipp av seieren. Det er sprint. Hesten er lynrask fra start. Jeg synes den bør ha en ganske god mulighet til å lede til løpet hele veien. 5 Ladies Night K er rask ut den første biten, men jeg håper at det blir plass til den i ryggleder, slik at Monica Terracanti muligens kan få dirigere litt. Og får han det, så tror jeg han har en bra mulighet til å vinne. Akkurat nå står han på 8,7%. Kommer selvfølgelig til å bli spilt opp litt, men jeg mener at det kan være et godt spill. Det er jo helt interessant det, i avslutningen. Ja, spennende hest å stå igjen med eventuelt. Ja, jeg vil ha stått igjen med den hvis jeg hadde en hest i banen. Det var noen tanker det, opp mot V75-spillet på Vari Orkla Arena, som begynner klokken 15:00 på lørdag. Husk også at det er gulljackpot i spillet.